Nei, det er alt for langt. Det er satans langt. Det er nesten 18 mil. Jeg skal sykle med fetteren her. Helt sykt. Uvanskelig lang tur. Ja, nei, vi tok og kjørte bil da, fra Voss til Bergen og nettopp. Og jeg ble jo sliten av å kjøre bil dit. Så usikker på om jeg kommer til å fullføre. Det viktige blir å klare å motivere meg opp på alle bakkene her. Det er satan så mye bakker. Heldigvis er vi med en god gjeng da. Bergen Triathlon Klubb. Hva faen er Bergen Triathlon? De er sikkert blodtrent, vet du. Ja, nei, vi skal i hvert fall være med en god gjeng da, som jeg håper forhåpentligvis klarer å dra meg igjennom da, så jeg får en gratis tur dit. Nei, da skal jeg jekke med en god kald pils. Sette den i grøfta. Plante. Hånda på bolla. Ta med gutta, så fester vi til sola går ned, altså.